Dyrene i havet. Mitt første leksikon. Av Sally Morgan. Dette er en faktabok om dyrene i havet for barn og unge. Her kan du lese om skumle haier, hvaler på åpne hav, rare vesener på havets bunn og småfisk som bor på korallrev. Har ordliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.